Ok, nå filmer jeg i det jeg logger på fjellklatrerne, for jeg har fått beskjed fra Sutterino og at jeg har blitt pranket. Så skal vi se, hun sa i hølet mitt, jeg vet ikke om det er hullet her hun mener, jeg tror kanskje hun mener det basen min. Så vi tar og hopper opp, her har vi jobbet med Slimfarm på stream. Skal vi se, men hvis vi hopper opp her så kommer vi opp først til farmen vår her oppe, og så skal vi løpe gjennom Nederdalen og bort gjennom hubben, skal vi ta og se hva som møter oss på andre siden inne i basen vår. Det Sutterin har sagt til meg er at jeg må filme når jeg logger på igjen, for det har skjedd noe i hølet mitt. Og da tror jeg at du mener gamle basen min, så vi skal ta og gå gjennom portalen, og skal vi se hva som møter oss. Vi må se forsiktig. Hva er det her? Har de pakket en hel basen min i obsidien? Hvor mye obsidien er det de har brukt? Jeg tenkte at det er ikke bare ett lag heller, vet du. To. Tre. Fire. Dette har de brukt lang tid på å skaffe, altså. Fem dypt. Seriøst, er hele basen min pakket inn? Her da. Jeg liker langt alle veier. Der er veggen. De har tatt helt ut av veggen her. Så her borte, her er kisten min. Skal vi se. Så jeg graver inn her. Herregud, de har fylt hele basen min med obsidien. Er det mulig? Jeg skulle ønske at Haze 2-biken hadde den effekten her. Det har de egentlig ikke. Det tok meg over 27 minutter å grave ut. Og det har stukket av med teppet min også. Dette her var det jeg fant igjen i en kiste som jeg hadde til ekstra. Så jeg tar og legger inn det, så får jeg vel gå og finne noen sauer jeg kan ta og klippe. 27 minutter, det er tid jeg aldri får igjen. Men Sutterino og Roy, de får heller aldri igjen denne obsidien. Nesten. Skal vi se, nesten 12 stacks. Jeg vet akkurat hva jeg skal gjøre med det. Vi gjør sånn, og så har vi i denne kista... Hvor har vi det? Vi har det i denne kista. Sånn. Skal vi se, Iovender, og Ender Chest. Sånn, nå kommer jeg aldri til å gå tom for Ender Chest i hvert fall. Kan jeg alltid ha ekstra i bakhånd. Men hva kan vi gjøre for å ta igjen på Sutterino og Roy? Ok, Sutterino, hun blir satt for en prank av meg og Roy. Men Roy, jeg har ikke gjort han noe. Jeg trodde han var min partner in crime når vi drev og pranket Sutterino og sånt. Vi må ta igjen. Jeg vet ikke helt ennå hva vi skal finne på. Har du en god idé? Ta og send meg det som DM i Discord. Sjekk beskrivelsen under videoen her for å finne linke til min Discord, hvor du også finner meg. Kom igjen, folkens. Dere må ha noen gode ideer. Ok, takk for at dere så på i dag. Håper dere har likt denne reaksjonsvideoen. Sjekk ut resten av innholdet på kanalen min. Husk å abonner om du er ny på kanalen. Så håper jeg å se deg igjen i en annen episode, hvor jeg kan gjøre noe litt gøyere enn å drive og grave ut obsidien. Ha det bra!